Jenta løper gjennom skogen fra senteret. Det er den grønne slangen som jager henne. Det er den blå slangen som jager henne. De løper etter henne. De setter håndjern på henne og setter henne i en stol. Der kommer den inn igjen. Ninjaen slår den blå slangen ut og den grønne, og så prøver han å redde jenta, men jenta slår han ned.